Hei! I dag tenkte jeg skulle vise litt om hvordan vi kan søke etter interessante sider om musikkundervisning på internett. Så da går jeg først på Google. Her er det mye å finne. Ja, skal vi se. Ble det litt rot her, men jeg skriver inn da musikkpedagogikk, og så søker jeg etter det, trykker enter, og da kommer det opp masse fine søk. Skal vi se, det ble litt grann kaos her nå, men det er sånn som skjer noen ganger med sånne digitale verktøy. Men her, der er det en fin side. Skal vi se, bare rydde unna litt grann. Det der trenger jeg ikke. Skal vi se, bort med deg. Ja, det er veldig lurt å rydde litt. Noen ganger så trenger man også å søke etter et nettverk, der man kan dele informasjon med andre. Da skriver jeg inn nettverk her i søkefeltet, og trykker enter, og får opp masse interessante treff, skjønner du. Og her for eksempel, skal vi se. Ja, den her, den er ganske fin. Det der er noen kalenderting, med kurs og sånt. Og jeg som driver den siden, det er meg, det som er bildet av. Skal vi se, det ble litt mye kaos her, men det er i hvert fall meg da, som dette bildet her. Så det er en fin måte å søke på. Ja, takk for nå.